Yeah, van. Yeah, it's in the bag. So guys, we're going to sleep there. There. Are we enough there, Papa? Maybe yeah. You're enough with one? Det går greit, det. Vi har jo den nå, disken da. Sitt da, William. William. Der. Du kan tisse da, William. Så fint. Med den utsikten. Ja, yeah, our view outside, guys. Wow. Ja, hva er jammen fint? Ja. Tror du du har koset deg fælt av William, eller? Ja. Ja, jeg har... Kan jeg se inne? Kan du se inne? Ja, jeg tenker det er så fint. Juvika, nummer 57. Ja. Ny her? Ja. Da kan vi begynne. Begynner vi her. Da har du matkammers. Hvis du går inn, så ser du. Gå inn sånn. Oi! Det er det vi kaller matrom i gamle dager. Samme som på Filippinene? Ja, sikkert. The same as in the Philippines. Du føler deg som hjemme, da. Ja, jeg elsker her, fordi jeg føler meg jeg er på Filippinene som veldig, ja. Veldig simpel liv. Så har vi kjøleskap her, da. Det er litt moderne, da. Men se her. Ingen bøtter og... Weird, så det føler jeg nå. Er det greit å filme, eller? Ja, jeg filmer det. Så fint! Vi har sånn noe! I gammeldags! Så fint! Med denne gammel ting også. Og her, trolls! Det er gammel grue, så før i tiden så kokte de en prim i sånn kjeling der, så fyrte de inn i her, så var det bare rett opp. Ja, men er de fortsatt bråker nå på dagen? Den bruker jeg, ja. Den bruker vi. Ikke nå da, men når vi fyrer her på vinteren da. Ja, ok. Åh, så koselig her. Det er gammelt og rart. Ja, men det er også veldig fint. Det er ikke noe fint da, vet du, men det er sånn morsomt. Ja, ja, ikke sant? Ja. Jeg tenkte du føler deg vel litt hjemme, kanskje? Ja. Ikke. Hæ? Det er det? Ja, mamma skal ikke ut enda, vi skal se først. Se først her, baby William. Åh, herregud. Her er William og... Hvor en farmor ligger, og så er jeg ligger der. Oppe i dine. Gunn. Dette er unga som har tegnet. Barnemålene mine. Ja, det er så fint. Dette er barnet som har lagd disse skapene her. Har du din for å lenge siden, eller? Dette. Faren min kjøpte det i 1967. Åh. Og så overtok jeg det, for faren min døde i 83, altså moren min døde i 99. Ja. Og da nå etter moren min døde, så overtok jeg det. Ja, så det er... Jeg er den eneste, jeg er bare en. Ja, ja. Jeg har ingen søsken. Ja, det er derfor. Ja. Men, så fint. Og her, hva er det her og nå? Det er badet vårt. Ja, ja. Vi dusj. Ja. Dusj også, men ingen vann. Ingen vann. Varme vann på den troppen. Og så blander vi den bøtta. Ja. Og så legger vi den her oppi. Ja. Så er det. Åja, det virker. Så suger den vann opp, og så blir det dusj det. Det er så cool. Ja, så det er klær her. Ja, det er så koselig. Herregud. Elsker jeg her. Også små table for mat. Å, herregud. Er det moren din? Er faren din? Eller? Nei, det er bare jeg som har støl her borte. Ja. Så det er ikke noe bilde av moren min her. Har det hjemme. Okay. Men så det ut her i gammel tid da, før vi kjøpte. Åja. Oh, din... I gamle dager, de bildene der er fra 1940-tallet. Åja. Oh, dette har faren min skjært ut over i listen. Oi! Med kniv. Ja, oi, ja. Han er så flink å gjøre sånn. Det er ikke så lang tid før det skal bli ferdig, vet du. Så treasure. Look at the clock, it's 3. And if you are so very hungry, then you can use that.
si. Hei! Er det din leketøy der, William? Ja, det er Lekas. Oi! Og er det din kjeks der? Ja. Men dette er så koselig. Ja, mamma skal gå her. Takk, takk. Takk, takk, William. Hva er det der igjen nå? Ja? Ja, snickerbud. Så det er tingene dine her, eller? Oi! Ja! Så mange forskjellige ting her. Så fin! Saks. Johan, ja? Elsker du den? Hvilken? Hvilken? Men det er ikke lov, fordi... Fordi... Nei, den har vi brukt den, så han har vært med å bruke den. Kom. Og vi skjerte, vet du. Kom da. Han liker seg, skjønner du. Ja. Han må være med inne her, han skal fortelle alt. Ja. Mye rart inn i her som du skal fortelle, vet du. Ja. Ja, tusen takk. Det er hyggelig. Grill, er det greit å grille her? Det er så veldig varm. Jeg sier til alle at det her må du ikke bry deg om, det er skjevt. Her er alt her. Ikke som det er. Det er så refrigerator. Det er øl. Kaldt øl. We put the bear there. Oh, yeah, it's cold. Å, herregud. Skikkelig kjøleskap, skal jeg si det. Og da er den snittet. Ja, vær så god. Ja, vær så god. Herregud. Så kult. Tenk at vi rødder det over igjen, da, så kan du ha denne. Vi skal ha noe annet nedi her. Vi legger det over dit, og så tar vi den. Ja. Sitter den der? Ja. Ja. Sitter den ned, og så får vi den ned. Å, herregud, din er veldig smart. Jeg tror jeg skal ha meg en øl, ja. Ja, vær så god, mami. En kål, så da. Jeg bare tar. Får du da vinkartongen nedi der, Anne? Ja, det er et spørsmål, ja. Den går ikke ned i den. Skal ikke dere ha en kalle nå? Vil du ha? Ja, vi får ha en øl vi også, vel? Alle sammen. Skal du ha også? Jeg drikket inn på Norveide, lørdag. Nei, i går. For i går. Men ikke nå. Ikke filmer? Nei. Har du filmet? Ja, er det ikke mulig? Film jo. Ja, ja, men det er ferdig. Se! We didn't use any electricity. That's natural. All natural. That's so smart. Nei, jeg kan hente det. Det er tenkt at alle. Alle som skal vaske seg. Hva er det for noe, mami? Er det salt? Salt? Spiser de salt? Tygger og står her. God for fårikål. Ja, fårikål skal bli salt. Ja. Det er klart allerede. Det er dumme den som kan på den siden. Nei, de der i fitten, der får ikke noe. De skal ikke fikk mat nå. Ja, de to der. Den ene smaker. Hæ? Den har fått.
Det er litt fuktig.